bien con la canción. Thank you.
para ti. Problemet med fokus på sendingen, bildet er uskarpt, det beklager meg veldig. Vi tar en liten pause nå for å se om vi kan fikse det. Sendingen fortsetter om, skal vi se, cirka en halv time. Og da får vi håpe at denne feilen er rettet. For uskarpe bilder, det er jo veldig kjedelig. Så nå skal jeg ta en liten pause i sendingen og se om det går an å finne hva i all verden som er problemet som gjør at bildene blir uskarpe. Sendingen fortsetter som sagt om cirka en halv time. Så bare bli på kanalen hvis du ikke har noe bedre å gjøre. Ja, vi snakkes!